Ja, hei hei folkens, og velkommen til Breksnes stream. Jeg har gått veldig mye runder att og fram og prøvd å finne ut hva jeg skal gjøre for å få dette til å fungere mye bedre enn det det gjør per dags dato nå. Og forrige episode så begynte jeg kanskje å tvile litt på om det å produsere iron iron-årer her borte var forgjeves eller ikke. Men jeg har bare kommet til den konklusjonen at det er det altså ikke. Jeg må ha mer iron, og jeg må ha det nå. Helst i stad. Så da er det bare å kjøre på. Skal vi kjå den dit og den dit og den dit. To, tre, fire. Har ikke fått noen tilbakemelding på i hvert fall ikke når jeg nå som jeg har begynt å filme til denne episoden her, så har jeg i hvert fall ikke fått noen tilbakemelding på noen ting om dette blir fint eller dårlig, eller om jeg skulle gjort det på en annen måte eller noen ting. Så da kjører jeg bare på med det systemet som jeg har fra før. Ikke vær redd for å kommentere, folkens. Bare skriv i kommentarfeltet. Synes jeg heller skal gjøre det sånn eller sånn, eller dere har sett at noen... Oi, den ble feil. Dere har sett på noen andre som gjør det sånn og sånn, og kommer med tips til meg om å gjøre det sånn. Det har jeg satt veldig stor pris på, for da... Kanskje jeg får vite om et bedre system, sånn at det blir mye finere i fabrikken min, og finere fabrikk og utseende utad, det verdsetter jeg. 2, 3, 4. Jo, det vil jeg gjerne ha. Mer organisering og sånn. Det var en som skrev lag tog. Men ja. Jo, jeg kunne gjort det, men lage togbane og sånt, det er kult det altså, men jeg får ikke sånn som jeg nevnte litt i forrige episode, så blir ikke jamt nok med ressurser som blir levert konstant, eller liksom. Så jeg taper litt på det der. Det er mye bedre med et belte som går jamt og trutt. Jeg har prøvd meg på hva heter det, sånne droner, men de er litt i samme kategori som de der trøkkene. De går tom for drivstoff. Eller dronene går jo ikke på drivstoff da, men de går på batteri. Så de går jo tom for batteri, og så bare står de og sirkulerer og sirkulerer. Ah, nå har jeg brukt opp det her igjen. Men ja, de står og sirkulerer opp i lufta, og til slutt så går de helt tom. Og så styrter de, har jeg hørt at de kan gjøre, men jeg har jo aldri opplevd det, så... Oi, der har vi en fiende. Vent, der. Ja, jeg har hørt at de kan styrte hvis de går helt tom. Men jeg har aldri opplevd det, så jeg vet ikke om det er tilfelle, eller om det var før, men de har tatt det bort, eller ja. Nei, jeg vet ikke helt. Men jeg synes dette ble egentlig litt kult, da. Sånn, litt sånn høy... Høy... Åh... Beltehøyde.
Det synes jeg er litt kult. Sånn som her liksom. Her er det litt rot og styr og stell og alt går over og under og rundt hverandre og sånn, men ja. Polymeren her, nei. Rubber. Den trengs ikke så mye, så da sendes det. Åja. Nei. Kommer det ikke inn her? Åja, nei, det. Åja, det splittes det, ja. Ikke sant. Så hvis den her er full, det her kommer fra olje. Powerplan oljegreia mi. Den polymeren her. Så når det er fullt der på rubberproduksjonen, så er det en smart splitter her som sender det den veien, og da blir det lastet opp for toget, og så tar den den runden som jeg viste dere tidligere. Og da blir vi liksom kvitt det. Eller liksom, jeg hadde jo egentlig først dronene som fløy over med polymeren. Da fløy de direkte her. Det er jo en drone der, ser du. Og så var det drone der. Så droneplassene står jo fortsatt ute. Så fløy de bare tvers over sånn. Det gikk ganske mye fortere, men akkurat det der momentet hvor dronene letter og lander, det tar sinnssykt lang tid for dronene å lette og lande. Det tar unødvendig lang tid. Hvor er det? Har den der rubberen? Nei, den, nei, ikke rubberen, men nei, den har vi der oppe, ja. Men ja, hvis jeg finner ut at jeg ikke blir fornøyd med beltene, og jeg ikke får det til å bli noe særlig pent og diskret, hvem vet, kanskje jeg lager en liten togbane fra herfra og hit da. Eller om jeg setter ut trøkk, eller om jeg bruker dronene, at jeg flytter. Jeg har jo en sånn svær hangar. Ja, den har ikke vist dere. Men jeg har en sånn svær hangar med se her, ja. Nå har vi nok til å lage belter. Ja, 1600. Men jo, det er en svær dronehangar der borte. Nei, hvordan blir det der? Der borte er det. Skal vi fly litt her da? I believe I can fly. Nei, skal ikke synge. Men ja, jeg har en svær dronehangar der, så hvis jeg ender opp, åja, det er hit vi skal. Men hvis jeg ender opp med å og synes at det her irriterer meg på en måte, eller det blir forferdelig stygt, eller ja, hvis jeg endrer mening da på å ha det sånn, så enten blir droner, eller så blir det tog. Eller tog er ganske kult, og det går jo an å sette på flere vogner og sånn. Jeg er fullstendig klar over det, men ja. Nei, jeg synes det blir litt sånn treigt med tog. Nei, men ja. Nei, vi får se. Vi prøver dette først og fremst, og det er ikke noe vanskelig å rive dette her hvis jeg finner ut at nei, dette vil jeg ikke ha. Da er det bare å trykke F, og så bare markere bortover, og så er det bare å fjerne det. Men ja, vi prøver. Så
så er det jo litt sånn der i min verden, så synes jeg det er effektivitet over litt over skjønnhet, eller hva skal jeg kalle det, og effektivitet over utseende på en måte, men ikke så mye at det lager jo ikke liksom sånn her, at den går sånn, og så går den dit, og så masse sånn rot. Jeg prøver å ha rette, fine linjer, og ha det organisert, selv om at jeg verdsetter to ting, og det er effektivitet og utseende, men utseende kan sånn her liksom. Det, hele den dritten her bare flyter i lufta. Jeg skulle jo egentlig ha satt pilarer, ikke sant, ned her og bygd opp klosser og holdt oppe, så det i hvert fall ser ut som jeg prøver å følge tyngdekraftloven, men det har jeg ikke gjort, altså. Så, men nå er spørsmålet mitt. Skal jeg bringe dette her opp og sette på ytterligere fire her? Det blir jo ikke fint. Nei. Men en annen ting jeg kan prøve. Hvis jeg prøver... Jeg snakker jo mye om de pilarene her, men... Kanskje en liten... Nei. Sånn da. Hvis vi tar en stor en. For eksempel... Der. Her, hva var det? Og så kan vi ha en sånn der. Ja, er det i toppen? Big metal. 2 3. Da kan vi jo ha de her, da. Der. Og der. Så kan vi ha den og den. Blir det noe kult, da? Ja da. Vi må begynne på den. Der. Og så begynne i bånd. Nei, begynne på toppen. Begynne i toppen til toppen. Og så den siste sånn. Blir det noe kult? Ja. Blir ikke det råstilig, egentlig? Det var jo egentlig litt kulere enn sånn der greier som det der. For nå kan vi faktisk gå under her, og det blir ikke så trangt. Og så er det jo ikke så vanskelig å bare huke på, liksom, sette den, og så en nytt belte. Eller huke på den klumpen der opp. Og der, men et sånn og sånn. Skal vi ha en sånn på toppen der? La meg se på det der. La meg se litt på avstand. Her kan man bygge de ut der også. Jeg skal bare prøve litt. Nei, eller? Det ser jo bare rart ut, for det er jo til bakken. Ja, for det jeg forbinder det med, men er det noe annet vi kan huke på, eller? Så det ser litt mindre sterilt ut. Oi, hva er det her for noe? Den, og så den. Oi. Skal vi se... Nei, hva er det jeg driver med nå, jeg? Er det ikke noe annet? Hva er det her for noe, jeg? Hva er det jeg driver med nå? Skal vi se her.
Nei, vent da. Vi tar vekk det her. Kanskje det er lettere å plassere den andre oppå der da. Hvis denne. Og ja, må den være på en sånn metall, eller kan den? Ok, men da... Bim... Hva er det her for noe? Kan den være sånn, og så den... Nei, du kan ikke sette den utenpå der igjen, du. Nei, det var tullete. Ok, men skal vi se her... Big metal... Det så ut som den måtte... For å få på den her, så må den være på... Hæ? Kan bygge det ut sånn? Nei. Hvis vi tar en sånn da... Er det noe kult da? Nei, det var jo ikke... Det var jo ikke sentrert i det i hele tatt. Men er den kanskje bare så liten? Finnes den større? Nei. Hvis vi tar en sånn, og så tar vi en... Ja, sett den ut da. Og så tar vi en der. Da blir det i hvert fall likt. Nei, jeg vet liksom ikke helt hva jeg skal begi meg ut på. Oi, hva da? Oi, sånne. Da blir jo en slags mønster, kryssmønster der oppe. Åja, så kan man bruke det som vegger og greier og greier, ja. Men den. Kan man sette den inni? Nei, det går ikke. Men kan man sette den i steden for den, liksom? Er det kulere, da? Det er bare metall? Nei, ikke der den skal stå i hvert fall, for da kan du liksom bare sette den på stengene. Nei, vi... Concrete. Hva ser best ut? Oi! Den var liksom mer grå, da. Nei, vi tar big metallpilar. Ja, nei, jeg vet ikke hvordan jeg skal pynte de tårna her ennå. De så jo veldig kjedelige ut, bare sånn, en sånn og sånn. Det er kanskje derfor jeg ikke har brukt dem noe særlig før også. Eller om de ikke har vært her, eller om jeg bare ikke har sett dem, da. Nei, hva er det jeg driver med nå, da? Ja. Eller er det... Ja. 1, 2, 3, 4. Jeg får finne ut litt av hvordan jeg har lyst til å lage de der, men vi må også finne ut hvor langt unna der. Ok, der setter vi den litt tilbake, da. Der. Nå kommer den til å legge litt. 3, 2, 1. Sånn. Det der skulle de egentlig få fiksa, synes jeg. Det er litt... kjipt at hele spillet bare fryser opp, men det er jo litt sånn Minecraft-aktig det her da. Du kan bygge hva du vil og eller ja, hva og hva du vil, men du kan jo eneste fantasien som setter grensene for deg da. Men det var kanskje litt nært, var ikke det?
litt vær nærme. Så hvis jeg... Jo. Jeg kan rive det tårnet her. Etter jeg har satt sammen den her. Skal vi se. Den går helt hit. Og da får vi den på linje der. Eller der. Ok. Der. Prøv å holde den der. Skal vi se. Der. Da prøver vi... Slope. Tre til. Sånn, han går mye fortere å lage, vet du. Der. Og der. Men jeg, en annen ting som jeg også fant ut i sted, når jeg tok og feilsøkte litt, var jo det at der, noen av de gamle beltene som frakta Iron Ingot inn til der vi lager Iron Plates, var level 1 og 2 belter innimellom. Så det var jo ikke så veldig rart i at der, hva skal jeg si? At... Det gikk sakte da, eller lite, eller dårlig. Er dette bedre? Da får du liksom lengre avstand på det, men jeg fikk en sånn der voldsom stygg knekk på den. Skal prøve, eller? Vil ikke bare bli sånn da, fordi vi jukser oss til dette her, men jeg likte veldig godt at det var så tett, for da ser det ut sånn en tjukk et tjukt belte, eller en tjukk boks, da. gi meg en rate, folkens, fra 1 til 10 på det tårnet der. Hva synes dere? Kanskje jeg må... Jeg kan ikke starte som tårnbygger AS i hvert fall. Det tror jeg ikke. Dumme tre. Vent da. Skal få det vekk. Sånn. Skal vi se. Nei, det var feil. Må ha det ganske så tett oppi, eller så får vi ikke den der fine boksen. Skal vi se her, øverste der. Og den ditt. Men da vet dere i hvert fall hva jeg skal, folkens. Så dette blir kanskje litt sånn småskjellig å se på i lengden. Så selv om dere får dere sikkert en god latter på disse stygge tårna mine, men... ja. Men jeg kommer til å kutte ut litt... Nei, jeg skal ikke kappe den nå. Jeg kommer til å kløppe ut litt, sånn at ikke dere må se på alt dette her, så... Kommer snart tilbake. Sånn, da har vi bygd hele veien hit. Jeg hadde et gammelt gåsetegntårn, sånn at jeg bare... bygde høyere oppå. Så da er vi her. Vi skal inn på grønn, og det er der. Er det lettere? Jeg tror faktisk det er lettere hvis jeg står ovenifra. For da ser jeg hvor mye som blir døttet inn og sånne ting. Da har jeg full oversikt. Så det tror jeg vi gjør. Skal vi se her. Hvor er det? Ja, der er det. Da begynner vi på nederste. Er det ikke bare å kjøre på her? Da setter vi den der da, for eksempel. Se da, nå går jo det inn der så det jomer. Nå er det vel...
muligheter for å fylle opp hele. Er det ikke det? Nei, eller vi trenger mer, tror jeg. Jeg tror vi bare fyller på enda mer. Vi har jo 4 belter her. Da har vi neste belte også, og da tar vi inn på den siden. Da har vi altså 3 belter som dytter inn Iron. Da må vi vel. Hæ? Tror du ikke det? Må vel klare å fylle bort. Nå er vi forbi kameratene her. Da er vi bort på her, altså. Mer enn det går ikke. Fordi beltene ikke kan. Beltet klarer ikke lenger uansett. Det hjelper ikke, tror jeg. Jeg tror vi skal gjøre det på en annen måte, siden vi har så fryktelig mange maskiner bortover. Så tror jeg ikke det hjelper å døtte inn her, for det blir bare fullt. Skamajo. Det neste beltet må, eller hvis jeg har ett belte, se nå, vet du. Nå begynner det å fylle seg her. For nå går det ikke lenger enn ditt, ikke sant? Men hvis vi åpner her da, så går det faktisk til den, vil jeg tro. Ja, det går jo litt lengre også, da. Men hvor mange maskiner har vi? Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hver maskin tar 30 per minutt. Da må vi frem med hoderegning og sånn, vet du. Men jeg har... holdt på å si juksa, men... hvis vi får... så vi får jo ikke lenger ned. Jeg tror vi skal... jeg skal prøve ut en ting. Se her, ja. Nå har jeg prøvd ut litt her, og... det vil jo ta litt tid før alle blir fylt, men nå er det altså bare 4... nei, nå er det 3 maskiner som ikke jobber. De 3 siste her. Den har begynt å få litt... ja, nå juksa jeg litt, eller hjelp litt til, men det er fordi... det er jo bedre at jeg legger det inn enn at jeg hiver det. Når jeg trenger såpass mye iron ingot. Men nå er det altså 3 maskiner her. Jeg tror altså... men at, at så mange maskiner jobber, det er bra nok, er det ikke? Liksom, ikke sånn bra nok, men ja, det er innenfor da. Den kan vi godkjenne. Nå må vi bare få det... oppover også. Men det jeg gjorde da, var å koble 2 av bånda som kommer fra den nye minen inn i det nederste. Så da er det altså 3 bånd med full kapasitet her. Det går litt sånn hakkete nå. Men her så suser det på. Men det der er level fullverdig levelet. Ja, level 5, MK5. Det er ikke noe tull på levelene her, altså. Skal det ikke være? Nei. Og nå så det ut som det ble enda et grønt lys her, eller gjorde det kanskje ikke det? Jo. Nå er det 2 maskiner som ikke har noe å gjøre enn så lenge. Men det kommer, vet du. Den er på 56. Den klarer ikke å produsere nok til at de ikke vil få noe. Kanskje det blir en og annen i ny og ned på den der. Men ja, hvis det er casen, eller så er det innenfor for min del.
Men hvis det for all formodning skulle bli sånn at den blir full, og den blir full, og det fortsetter å strømme, noe som hadde vært helt genialt, så har jeg laget et system her hvor overflowen vil bli fraktet bort her og opp i etasjen over. Så det som er greia i etasjen over er at den får først og fremst inn fra sin egen, eller sin nye, skal vi se, her. Den får sin egen source, men den får også ekstra her, hvis det blir overflow i første etasje. Det samme har vi i andre etasje, opp til tredje etasje, overflow-vern, så det ikke bare stopper opp og hoper seg opp her. Nå ser jeg jo faktisk at det er noe tull her, altså. Det ligger jo masse der, men det går ikke inn. Jo, det gjør det. Men ikke der. Jo. Hæ? Nei, det er fullt, ja. Ok, jeg trodde det var noe sånn piss at det var noe kopper som lå her og sånn, men jeg skal ikke ha det, altså. Men det som er problemet er vel det at den ikke får ut all den ingoten her, da. Ja, og da er spørsmålet en annen. Men som man ser her, så går det jo ganske fint bortover. Det er bare det at den ikke får døtta ut ingoten. Og det går ganske mye i oversvømninga, holdt jeg på å si. Eller hva jeg skal kalle det. Så, men det er jo en annen ting jeg må også se på, da. Hvorfor det går så mye opp i tredje etasje. På tredje etasje, jeg har tre etasjer med de her. Hva var det jeg fant ut at det var? Det var 19 eller 20 sånne bortover. Og her får den heller ikke ut nok. Så vi har absolutt bra nok leveranse på det her. Det er nok bare det at første etasjen er, skal vi se, jeg må fylle igjen her, male. Sånn, nå blir det fint. Det er bare det at første etasjen er koblet på noe mer. Noe som sluker mer enn det de to andre etasjene gjør. Og da, vet du, da er det jul i flåklippet, alt jeg har på å si. Da, hæ? Går de ut der? Hæ? Produserer jeg her for å så gi? Nei! Nei! Gjør jeg det? Det er jo det dummeste. Hæ? Hvis jeg stopper den her, da. Hvordan blir det da? Da blir det den der, ja. Hvis jeg kutter den, da vil jo ett av beltene stoppe helt opp. Vil ikke det? Ja. Det ser man kun fra innsiden. Skal vi se her. Hva er det som stopper helt opp da? Er det den? Nei. Nei, det gjør det ikke. Ja, den stopper ikke, den stopper ikke, så så det er nok en. Men jeg synes egentlig den der fikk litt mer fart på seg nå da. Etter jeg gjorde det. Eller var det bare sånn det er MK5, MK5.
Mac og 5, ja. Nei, jeg vet ikke helt det, ass. Se her, ja. Nå er det grønt hele veien bortover. Oh yeah. Herlig. Nei, det er ikke det. Jeg blingsa på den siste. Men det var det jeg frykta, egentlig, at den ikke fikk nok. Men den får jo litt, da. Den får bittelitt grann. Akkurat sånn å ha litt å jobbe med. Ja, men det... Det kaller vi innenfor, folkens. Ja, det gjør vi. Ja, den strømmer på som bare er juling. Det er ikke noe problem, det. Bare skyter ut i vill fart. Men hvorfor stoppa ingen av dem da? Nei, men da er det vel et annet sted den får... Jeg bare lar den gå litt, ja. Men er det stil? Nei, det er det da. Skal vi se, var det en av beltene som fikk veldig sånn... fart på seg da? Nei. Jeg kan ikke si det egentlig heller. Det var jo ikke noe større fart nå enn det var rett før vi koblet på beltet, men... Men der skal han save igjen, ja. Suges dem ut, ja. Eller suser dem ut, skal jeg si. Så da er det jo ikke noe... Nei. Kutt ut da. Det er ikke noe vi skal gå opp der nå. Skal vi se... Nei, men de har jo nesten ikke... Det krever jo nesten ingenting å holde det stedet her med iron. Fordi det er veldig lite. Før så hadde jeg at maskinene her bygget ut og smelta og ordnet og styret, men det så jo så målbart ut. Jeg måtte bygge om. Måtte få det finere. Og dersken. Det er jo bakdelen med å bygge tak over hele. Det er jo det at det blir mørkt som rakkeren her nede. Da ser du jo ingenting. Men ja. Se her. Her jobbes det på fullt. Nei, det gjør vel ikke. Kan vi... Bare få moro skyld. Og jeg tror vi satt den på 700 og... Sånn at der, fordi det er et... Hva er det den frakter da? Hva er det da? Hva er det den frakter? 780, ja. Og da har vi stilt maskinene inn på 700... Oi! Nei, den kan stå på... 720, det er jo bedre det. Den er full hele tiden. Så... Det er ikke et problem vi har. Nei. Her kommer det iron. Jeg har laget det litt sånn under her. Skal dere se? Det ligger fortsatt under i bakken her. Det var et veldig vanskelig system å få til, men for å slippe å ha sånne lange kabler over her, så døtta jeg det ned i bakken. Det var i forhold til hvor fint det var og sånn, så røker jeg vel på en smell, men... Eller, det er jo fint her, men at du ser at det går ned sånn, det er jo ikke så fint det da, men... Ja,
Det er vel noe vi fikser senere. Kan jeg kanskje tenke meg. Den der kan vi ta vekk. Men da... Ja. Da er jo 1000 kroner spørsmålet. Får det blå produsert mer plater nå? For det var jo hele poenget. Ja da, fucking dritt. Men hvorfor i all verden? Vent nå litt. Jeg hadde jo det skyskraperen her til å produsere iron ingot før. Skal vi se, vi må feilsøke litt her. Det var ikke her det var en gulvunder. Jo, der. Og da skal vi se her. Iron ingot. Det står... Nei, det står jo ikke stille. Men... Jeg vet jo... Ser ut som det har gått noe der, da. Nei, det er ikke her heller. Men... det er på den plata der. Oi. Hvorfor legger den over der? Går ikke an å gå opp her, da. Skal vi se her. Den. Den må jeg finne ut av. Det er den der. Det er den som igjen blir tatt over. Ser ikke ut som den blir tatt over der. Da går den bort. Åh, shit. Det beste hadde jo egentlig vært å bare bygge det på nytt, men... Det her, ja. Det er det brettet. Den går ned der, og den stopper der, og den gjør ingenting. Ingen verdens ting. Aha! Nå, du. Nå er vi nærmere. Se her, ja. Den gjør jo... Bare for å teste at det er den, da. Der. Der. Det ser helt målbå ut, men det her er en test. Ok. Husk på det. Nå tror jeg faktisk at... Vi får ingått til... plateproduksjon i første etasje. Jeg er ikke 100% sikker, men det var bare en liten følelse jeg fikk akkurat nå. Skal vi se om det stemmer? Ja! Det er saken. Eller løsninga, eller hva jeg skal kalle det. Det var hele grunnen, da, gitt. Hæ? Så der har vi det, folkens. Det er der. Der skoene er trygt, eller hva jeg skal si. Men hvorfor har jeg kappa den? Det er jo helt... Bare kappe det vekk og liksom ta det bort, men... Uten å en gang. Se der. Den der tar jo ikke noe skade av det. Det er fullt bånd bak der. Så at den pøser ut litt ekstra, det er jo ikke dumt. Da får vi jo mer produksjon. Fra her borte, det der bygget der, som jeg viser skyskraperen, den hadde jo nesten ingenting å gjøre. Se, nå renner det på her. Det er supert. Men er det nok? Holdt jeg på å si. Ja, se der. Den går jo opp der i den grønne. Men det var ikke noe fint, da. Det skal sies.
Det var ikke noe fint å gjøre det på den måten her. Men det var jo tross alt bare for å feilsøke og finne ut. Men skal vi se, hva blir fint da? Fint blir vel sånn kanskje, også en sånn. Det må jo se 100 ganger finere ut, egentlig. Ja, den er bare en for høy. Skal vi se, det irriterte meg litt. Nei, der. Nei. Ja, da må jeg fjerne den. Den var en for høy. 1, 2, 3, 4. Var ikke det riktig? Sånn. Da blir det sånn litt sånn rett strek. Det var mye finere. Og så kan vi jo kjøre på med den her. Vi har jo lært å bruke den i dag. Og så den. Nei, den. Det ble ikke høyt nok. Men det hadde sett veldig fint ut om den lente seg ned på den. Er dere enige? Ja, det er vi. Skal vi se. Da gjør vi bare såre enkelt at vi bygger det på nytt. Det gjør vi. Der. Den skal bort der. Det ser jo ikke noe. Og så molbo ut det vel. Skal vi se. Er det der? Er det den høyden? Nei, det er ikke helt der. Da blir det en sånn litt av styggen. Ah, det er ikke noe mellomting. Ok. Men blir det så ferdelig stygt da? Er det en litt slakk sånn oppoverbakke på den? Det er jo det beste vi får til, og det ser jo mye bedre ut nå, for nå tar jo ikke den det taket her oppi, det går akkurat klart under der. Det beltet her er jo helt tomt. Hva er det jeg skulle egentlig frakte? De to der er overfladiske nå, men det får bare være. Men da har vi i hvert fall løst mysteriet om iron, eller jern. Jeg kan jo snakke norsk. Jernmangelen. Og vi har satt i gang den maskinen der borte, eller maskinene der borte, så vi får mer jern nå. Og her pøser du ut med veire i alle retninger, og de går sammen der. Hva i alle dager er det der for noe? Ja, det er en splitter, så den splitter opp der igjen. Og får gå ned for å gå opp. Det der var jo egentlig noe av det styggeste jeg har sett. Den går jo midt i der. Ja, men ja, det vil jo ta ganske lang tid å pusse opp alt det der, men det er jo egentlig verdt. Men kan ikke, nei, for det er ikke smelta, det jernet som kommer der. Det er ikke smelta, nei. Ok, nei, det var en liten stolpe, ja. Nei, det får bare være sånn. Enn så lenge, det viktigste er at vi har fabrikken oppe og går og oppe og nikker. Det er mye viktigere enn at det ser fint ut under bakken her som vi ikke ser. Synes jeg da. Men da er hele det blå huset med det rari, holdt jeg på å si. Det blå huset her. Det er helt opp og nikker det. Nei,
Det er ikke ennå. Det vil jo ta litt tid, sånn som sist gang. Før, sånn som vi så med jernet borti det grønne huset. Det vil ta litt tid før alt jernet er på ordentlig plass og sånne ting, men tid har vi mye av. Og det gir vi. Platene, de går. Men er det bare det platene går til? Nei. Platene går vel ikke bare til storage-boksene her? Nei, det går ikke. Men vi har fullt av plater, men hvis vi gjør sånn her, så kan vi se at det fyller seg opp, ja. Og det er jo MK5-level belte, så dette... Den er full neste gang. Oi, se her, ja. Ja, steel beam. Nå blir det jo mer steel beam her også. Den her så var litt sånn dårlig, men concrete, det er bra. Skal være bra i hvert fall. Ta den du. Ja, iron ingot. Trenger ikke å bære rundt på det. Det får vi jo i massevis. Det er ikke noe jeg lager eller bruker noe særlig. Vaierne, det får vi ikke en dritt av, sier jo da. Det får vi. Vi får 8-8 for 5 iron ingots. Får vi 8 vaiere. Den oppskriften, den er ikke standard. Den er en alternativ oppskrift. Egentlig så får du bare 2 vaiere for 1 kopper året. Men det er jo mye dårligere enn å få 9 for 5. I hvert fall i mitt hode. Men da er dette bygget opp og nikker. Det er opp og nikker. Hva med det bygget her? Hva lager vi? Det ser vi alltid på venstre side. Det er Iron Road. Så det er jo gjerne, måtte på å si røtter, men det er det ikke. Hva er det som har skjedd her da? Hva skjer her da? I alle dager. Det er jo helt stans. Her får vi mye iron her. Er ikke det vi bruker? Beklager, folkens. Her får vi mye jern, ja. Ah, det er kanskje derfor den der oi. Ja, men det der er jo det fineste jeg har sett. Sett det utenfor bygget, du, kamerat. Bak bygget. Nå, hvis vi skal bygge noe her da, så ser vi dette her hver eneste gang. Nei, det er ersken. Nei, det var ikke noe fint. Nei. Må nok stramme opp han kompanjongen min. Nei, det kan godt hende at det var jeg som gjorde det. Men det er mye gøyere å skylle på andre. Her er det fullt. Det er sjåka fullt med jern. Jernstenger. Ja, men da, det er jo ikke dumt det, at det er fullt med jernstenger. Det er jo bra. Da kan vi se på det bygget her. Da, her lager vi jo altså, det kan vi se. Ja, steel beam. Lager vi her. Og steel pipes. Men den får ikke en dritt steel ingot. Hvorfor ikke de da? Men hæ? Den går den veien.
Any overflow. Hæ? Det der skjønte jeg ikke en dritt av. Den får ikke, men det går forbi. Og hvorfor står det i kø? Ja. Skal vi se. Åja, ja. Vent da. Skal vi se. Det står i kø her, altså. For å gå ut av veggen. Hæ? Skal du ut av veggen? Du trenger deg inn. Noen ganger så skjønner jeg ikke hva jeg har tenkt. Eller i det hele tatt om jeg har tenkt. Men det går altså ut av veggen. Og står i kø og stamper. Det er dummast jeg har sett. Steelbeam. Her er det sjåka fullt med steelbeam. Men de er ikke connecta ned dem da, eller? Nei, se her, ja. Det er ikke rart de ikke produserer en dritt, vet du. Det her står bare sånn her. Står i en sånn egen løype. Har jeg vært drita full, eller? Hva har skjedd her? Det er jo ikke sånn man bygger. Skal vi se. Den skal inn der, den kamerat. Der. Og så jukser vi litt her, så får den bare sveve litt. Og da setter vi på den igjen. Der var den lokka. Den skal den veien. Det passer ypperlig. Der. Den bomma som bare den, men det er en godkjenner. Men det gjør ikke jeg. Det gidder jeg ikke. Nei. Stopp. Skal vi se. Det der godkjenner jeg ikke, ass. Det var for bom. For bom. Det er ikke et ord, det. Er det det? Er det ikke der, da? Bomma for mye, heter det. Skal vi se. Sånn. Det ble fint. Da kommer i hvert fall steelbeamet fra... Nei! Nei! Oh, shit. Her lager vi pipes. Så har vi dette på. Åh, for en idiot. Jeg er... Hva? Nei. Er lenge siden jeg vil save. Kan bare reloade. Her lager vi pipes, og så har jeg nettopp øst på med steelbeam. ja, det er sunt å være idiot. Ja. Men er det annenhver etasje jeg har laget steelbeam og pipes da, eller? Kjekt å være idiot, ja. Nei, se her. Vi kan kjøre den ned her. Sånn. Og da skal vi sjekke først, før vi kobler på, hva vi produserer. Det er steelbeam, ja. Lært av den harde veien. Der, ja. Det er jo kjempefint. Nei, det er ikke, men godkjennes denne. Ja, det gjør den jo. Steelbeam. Da kan det jo ikke gå gærlig da, hvis den lager steelbeam, og jeg kobler den på steelbeam-beltet. Da går det. HB. Men da vil det bli mer steelbeam utover, og den her, den frakter jo pipes. Åh, for en idiot jeg er. Åh, det her. Er det mulig? Ja, det er jo flott farve da, men det er jo feil farve. Skal vi se her.
Hvor endte de pip... Der står en del piper. Pipes, liksom. Hva i alle dager? Lager vi pipes her inne? Ikke si det, ja. Vi kan ikke lage pipes her og der inne. Nei. Hæ? Hva er det du... Ja, nei, nå... Ja, her ligger stilbymmen, vet du. Se her, da. Her er all stilbymmen fra den der flotte overkoblingen jeg gjorde. Åh, det kommer til å ta lang tid å fikse det her. Men det er jo fordi jeg også er en tulling når det gjelder det her. Fordi jeg skal jo egentlig skrive i senter stil... Pipes, ikke sant? Men det gidder ikke jeg hele tiden. Hadde jeg gjort det? Hadde jeg spart meg for mye tid. Se da. Da vil det ikke komme mer BIM her. Da vil det bare komme pipes. Men siden at det er bare BIM her, så vil den ikke ta imot noe. Left steel pipes. Skal vi se, ja. Left. Skal jeg liksom rydde opp etter meg selv nå da? Ja. Men det kutter jeg bort, så det slipper dere å se på. Ja, det lureste jeg har kommet frem til er å bare skrive steel pipes hele veien på alle maskinene ut. Og her så har jeg skrevet steel beam. Eller ja, steel beam, ja. Og da har jeg laget en fantastisk sink. Så da sluker den bare inn all steel beamet. Det er i hvert fall planen, for det er mye. Se der, ja. Der er det borte. Må vi selvfølgelig huske å bytte til steel pipes her da. Og senter den... Heldigvis så ble ikke dette fraktet opp i andre etasje og hele driten der. Det slapp jeg å måtte rense to etasjer. Så der fikk vi 10 kuponger da. Det var jo greit det. Fikk i hvert fall noe ut av det. Og da er den fabrikken her redda. Pipene er... ja, dårlig produksjon på, tydeligvis. Så det må jeg sjekke opp. Men... de... steel beams kommer i hvert fall ikke hit noe mer. Nå er det bort, jeg må gå bort her fordi jeg har to splittinger på den der. Ene gikk hit, der skal de egentlig gå, men steel pipes, det er også oppe, så jeg skal vedde på at den her nei da. Gikk alle hit? Nei, til den andre. Tinbim, den er full, men hvis jeg sletter de... Jeg gir ikke å slette absolutt alle, men... ja, nei, kanskje alle... At jeg var så heldig at alle bare gikk... hit da, til det røde. Men hvorfor har jeg piper der? Jo, for det er leftover, vet du. Ikke sant? Men jeg skal ikke ha det ut der. Det var sånn vi gjorde det før, det. Se her, ja. Ok, dette er smart splitter. Ok, så da vil jeg si at der. Det er overflow, ja. Stil beam, det er ditt, og det går ditt. Nei, det er absolutt det det ikke skal gjøre.
til Bib. Og tar den sånn 50-50, gjør den ikke det? Eller er det kort og sakte belte mellom her? Nei. Det ser ut som det er noe skikkelig fart her, altså, men... Hva er det som oppholder dette her? Den er nesten full, og den er full. Ellers så går det inn og bort og på plass, og det skal gjøre. Ja. Hvilken farve var det her igjen da? Det var den. Sånn. Og vi farva den der inni der. Den var litt sånn irriterende at den... Nei. For den er sikkert laget i den forrige... Nei, men da kan jo den bare egentlig ha overflow. Nei. Det er ikke lurt. Det var jo det som var problemet her. Steel pipes. Sånn. Det var jo det som var problemet her, var det ikke det? Eller er det pipes som skal være her? Nå ble jeg brått litt usikker her. Piper. Ja, nå saber den. Skal vi se, den beste måten å finne ut det på er jo... Oi, sorry. Den beste måten å finne ut det her på, det er jo da å... Lage høl i veggen. Se hva som beveger seg på innsiden. Her er det piper. Men det produserer vi ikke. Fordi vi ikke får noe steel ingot. Og steel ingot er jo produsert av iron ores og coal, altså i det grønne bygget. Veldig rart. Her går det ned, men ja, det var veldig bullete. Men det grønne... Oi, er det farveforskjell, eller? Her er det bare lyset som treffer det forskjellig. Nei. Det er lyset som treffer det forskjellig. Tror jeg. Nei, det er skygge. Og så lyser jeg på det, og så lyser jeg opp skyggen. Men det grønne bygget... Jeg føler at... de meste problemene jeg har hatt i dag... Eller... ond ut i dag, det er på grunn av det der dumme grønne bygget her. Men hvis problemet er... jern. Altså at den ikke får nok jern her. Så er ikke det et stort problem, for det produserer vi veldig mye av. Så her er det går veldig lite. Det er sånne dumme opphold, og det vil jo resultere i at ikke alle jobber. Skal vi se? Nei, det er ikke rare... Innemellom så kommer det en god mengde, men... Ok, skal vi se. Hvor er det dere får hjernen deres fra, da? Der. Skal vi se, den kommer underfra. Ok, bare underfra? Nei, gjør den det? Bare underfra, altså. Det vil si at det er leftover. Altså rester. Restemat. Fra etasjen her. Så den har veldig mye å produsere. Og egentlig ikke har leftover. Det er idiotisk. Da er det jo bedre at jeg splitter... Eller kommer det mye rester fra etasjen under her, da? Vi ser på det.
Er det mye rester herfra? Spørsmålet mitt. Ja, det er vel en del. Sånn som alle andre plasser. Skal vi se. Ja, det ser da ut sånn det. Men er det et sakt... Går det saktere det beltet da? Vent da, vi setter opp en dør her. Det er på å rive og bygge og rive og bygge hele dagen. Det beltet der gikk litt sakte, synes jeg. Syntes jeg. Nei. Det gjør det ikke. Men det får bare rester opp der, altså. Ja, ja. Men da er det jo ikke rart at vi ikke produserer nok. Og den får rester pluss ny, men den får rester bare. Skal vi se, det må vi løse. Sånn, folkens. Da har vi vært... Da har jeg løpt hit, og jeg har løpt dit, og jeg har... jeg vet ikke hva jeg ikke har måttet gjøre for å få dette til å funke. Men nå skal det i hvert fall funke her, da. Skal vi se. Ja. Blir det mer... jern, eller stil, stål. Stål ingått. Stålklumper. Eller hva skal jeg... Ja. Stil ingått. Det blir mye mer av det på oss nå. Nå har vi en stabil leveranse på det. Vi kan jo selvfølgelig kjøre på, overdrive, prøve oss frem. Ja. Jeg har jo bare brukt nå. Har jeg bare brukt den der. Neste øverste. Men jeg kan. Hvis jeg ønsker, så kan jeg sette den her, kan vi si. Og så kan vi gjøre sånn. Eller, det var ikke noe fint da, men... Sånn, det er brukende. Men som... Da går det bare hakkete. Og når det går hakkete, så... Ja, om det bare er i starten, eller... Det hadde vært bedre at jeg tok herfra, for eksempel. Sånn er også veldig hakkete, men... Oi, nå blir det mye sånn der å gå med full inventory, da... Det der kunne jeg bare lagd over, det er jo bare latskap at ikke jeg har gjort, egentlig. Eller idioti, eller hva du vil si. Skal vi det? Det er veldig lett å... Selvfølgelig så er det den andre, da. Skal vi se. Der. Kan vi lage en sånn, så vi har en blå, og så har vi gul, men det får vi to og to, så det ble jo litt bedre. Da har vi 55 igjen. Ja, se her. Det var blå, og så er det gul, og purple, lilla. Ok, men da var det bare de tre. Jeg mente på at det var enda en, men nei. Det er i hvert fall de tre som powerlarver, eller snegler, eller kall det hva du vil. Sånne du kan finne utover. Ja, nei, men da er den i boks. Det er supert. Ja, men det var det jeg hadde til dere i denne episoden. Like, subscribe. Fortell meg hva dere vil se mer av, og kanskje hva dere også vil se mindre av. Nå har jeg jo... Det her blir den tredje episoden i serien, men jeg kaller det for
kaller jeg det for 55, 56 og 57, eller hva jeg gjør. Fordi det er jo langt etter, det er jo ikke nummer to, sånn neste. Så det er et stykke. Alt fra episode 2 til 54 er jo borte vekk. Eller, ikke recorda. Så det finnes ikke på tape. Så fra det lille stusselige greiene jeg gjorde på aller første episoden i den playlista, eller ja, playlista her på YouTube, Satisfactory gameplay, det er jo borte vekk historie. Alt etter eneren og frem til 55. Men ja, det var alt for i dag. Takk for i dag. Ha en superfin dag videre. Ja, like og subscribe, som jeg sa i sted. Vi spilles.